President, det er vel nesten ingenting som gleder en folkevalgt politiker mer enn at det er et brennende engasjement rundt viktige samfunnsspørsmål. At folk er med i samfunnsdebatten, at de deltar, at de sier klart ifra, at de gir oss politikere innspill og klar beskjed om hva de mener er viktig for fremtidig politikk på områder som de berøres av. Og enda bedre er det jo når ungdommen, neste generasjon voksne, kanskje den neste generasjons aktive politikere og medlemmer og aktive i lag og organisasjoner, er på banen. Det trenger vi, og det trenger demokratiet vårt. President, forslagene i denne saken handler om et ønske om å innføre politisk streikerett for skoleelever på generelt grunnlag, men det er uten tvil knyttet tett opp mot det klimaengasjementet som skoleelevene har vist den siste tiden, både i representantforslaget fra MDG og i merknadene i innstillingen fra komiteen, så er det klimasaken som omtales i all hovedsak. Og det har vært virkelig både inspirerende og lærerikt å følge det klimaengasjementet som har vokst seg større og virkelig stort de siste årene. Ikke minst hos ungdommen. Vi trenger skoleelevenes utålmodighet og klare stemme i denne saken. Klimakampen er en av våre aller viktigste utfordringer, og her trenger vi at alle generasjoner jobber sammen for at vi skal lykkes. Men selv om klimasaken er viktig, president, så er det også mange andre viktige og aktuelle saker som også ungdommen er og kan bli engasjert i, også politisk. En åpning for streik som gyldig fravær vil derfor kunne få ganske store og uheldige konsekvenser for elevenes tilstedeværelse på skolen. Og det er jo en grunn til at vi innførte fraværsgrensen i videregående, og at vi er så opptatt av å få et så lavt fravær som mulig i ungdomsskolen. Det er gledelig at fraværsgrensen fungerer så godt som den gjør, og at vi ser at elevene er mer til stede på skolen. Enda mer gledelig at vi ser at de lærer mer, og at færre faller fra. For det er jo en forutsetning for at elevene skal få et godt utbytte av undervisningen, at de faktisk er til stede på skolen og i undervisningen. Derfor har fraværsreglene kommet for å bli, og derfor bør det heller ikke åpnes for at reglene skal kunne praktiseres ulikt ved forskjellige videregående skoler, slik jeg oppfatter forslaget fra Senterpartiet legger opp til. Og derfor støtter heller ikke vi i Høyre forslagene, hverken om forskjellsbehandling eller noe som kan føre til et økt fravær i skolen. President, de unges engasjement i klimasaken og også i andre politiske saker betyr mye for fremtiden vår. Jeg mener likevel at noe av det viktigste ungdommene kan bidra til er å være til stede på skolen i undervisningen, lære seg, få kunnskap som kan bidra til å være med og løse de store utfordringene i klimaspørsmålet og i andre saker fremover. Jeg håper at de fortsetter å være tydelige, og president, dette er jeg helt overbevist om at de vil klare å gjøre på en god måte utenfor skoletiden.